Noah, det går nok bedre hvis du tar av den støtten du har hekken deg på. Det går fint, det er bare inn litt annet tid, så kommer den. Det er riktig at du gir så mye gass som noen gjør. Startet han? Ja, han startet. Kanskje han har på sjokken. Du har den ikke på? Nei. Ta på sjokken. Men detter den i natt. Prøv en gang. Gider du å holde opp på sjokken? Du må gjøre alt for det. Ja. Der, ja. Gjør du litt av det gass. Så kom jeg. Så holder du der. Du trengte ikke varme opp og jogge, du. Kan du bare starte sykkelen? Jeg begynner med sånn, jeg. Da må du holde litt av det kulta, så det ikke stopper. Ikke gi så mye gass.